Imamkonferansen er tilbake den 3. september 2016. Finn Allah inviterer deg til å bli med på denne unike konferansen på norsk som inshallah vil skyte din iman til topps. Det blir spennende foredrag, paneldiskusjon, nasheed-artister og humor for å styrke din iman og ditt forhold til Allah. Dette er dagen for å pleie ditt hjerte og påminnes om akhira. Dette er dagen for å gjøre tauba og komme tilbake til Allah. Vi starter dagen med Koran-resitasjon, poesi og innledning av Abdurraqib Mansour. Det vil være en fantastisk line-up med dyktige og inspirerende norsktalende foredragsholdere som vil snakke om Er du bekymret over din akhira av Mohammed Zubair al-Burundi? Eller Ghuraba de fremmede av Fahad Qureishi? Viktigheten av å stå sammen av Mohammed Qasim Ali? Rens ditt hjerte av Ujjal Mazumder? Allah venter på deg av Imam Mohammed al-Musawi? Gjør deg klar for det hensidige av Zishan Qureishi. Det blir nasheed av Sofian Shaboni og 8 år gamle Zakaria Hussein, som også vil underholde med sine vitser og holde en påminnelse om hvordan du kan styrke din iman. Og kanskje det mest spennende av alt, blir paneldiskusjonen om islams fremtid i Norge med Mohammed Qasim Ali, Fahad Qureishi, Ujjal Mazumder, Imam Mohammed al-Musawi, og som vil bli ledet av Zishan Qureishi. Vi alle ønsker å komme til Jannah. Vi alle vil inshallah være de beste menneskene det er mulig for oss å være, men vi er svake og har mangler og feil. Selv om vi alle vil praktisere islam, så sliter mange av oss på grunn av svak iman. Kom til imankonferansen og plei ditt forhold til Allah. Dette er en begivenhet du bare må få med deg. Du kan ikke gå glipp av dette. Bestill billett i dag ved å sende SMS billett mellomrom iman til 2434. Bestiller du innen 25. august, koster billetten kun kroner 100. Venter du til etter 25. august, er prisen kroner 120. Og hvis det ikke blir utsolgt, kan du kjøpe billett for kroner 150 i døra. Imamkonferansen 3. september 2016, klokken 13:30 til klokken 9:30. Vi ses inshallah.